Ja, jeg bare elsker mat. Nå har jeg handlet sennepsfrø. 50 kroner. Hel pepper. Cayennepepper. Ja, litt over 50 kroner da. Må langt inn I Sverige for å få tak I en kokosnøtt. Med melk. Oh. Den der fikk jeg kanskje for 10 kroner, for den var gått ut på dato. Og så... Oh. Har jeg... Handlet... Elgkorv. Den måtte jeg bare smake på. Og så har jeg handlet regnstyrhjerte. Ser faktisk ut som et hjerte. Det I hvert fall rein mat. Reint. Reint, reint. Og det bare så øde her. Ute I ødemarken det her. Åh, Gud, bedre. Den lukter ordentlig vilt. Den jo ultrarøkt, eller noe sånt. Frossen. Det tenkte jeg ikke på. Det I hvert fall smak så det holder. Oi, oi. Man må jo bare prøve. Ja. Det blir greit. Sånn. Da trenger jeg kanskje ikke å kjøre noe mer inn I Sverige da. Bare liksom... Her. Bare fjell, langt inn I skogen. Ja. Det det. Over viddene. Ok. Anne-Katrines stille handletur.